Sånn, da skal vi ta med oss en Kettisel Evo på biltur. Løsne på setestroppen. Sånn. Løsner setet, klemmer ned reima bak, skyver setet fram. Sånn. Løsner på rammeskruen. Sånn. Drar i stroppen. Der. Og så er det fint å bruke en stropp. Som vi tar under ramma. Inn der og over der. Og strammer. Sånn. Ta tak i forhjulet. Snur den rundt da. Bak. Og løfter sykkelen inn i bilen. Der. Ut igjen. Ta tak i sykkelen. Ned på bakken. Ta tak i forhjulet. Snu sykkelen rundt. Løsne stroppen. Ta tak i tauet. Løfte sykkelen opp. Og tilbake ut av posisjon. Stram til skruen. Da ser vi fram. Ja. Og neste sete. Der. Stramme seter her nå. Da er vi klare.